Nå skal jeg fortelle om attentatet mot Hitler. Et attentat, det er når noen prøver å fjerne en leder, eller ta bort en leder. Og som dere sikkert skjønner, så var det mange tyskere som ville ta bort Hitler. Etter at tyskerne hadde mistet mange menn i Stalingrad i Sovjetunionen, så var det mange som mente at krigen var tapt, og at Hitler burde stoppe. Men Hitler ville ikke stoppe. Og da tenkte de at hvis ikke Hitler vil stoppe, så må vi stoppe Hitler. Så, i 1944 bestemte en gruppe offiserer seg for å drepe Hitler. Og de laget en mappe med en bombe som de la på kontoret til Hitler. Bomben sprengte, men Hitler var heldig. Og han ble nesten ikke skadet av bomben i det hele tatt. Og som hevn for at de prøvde å drepe han, så drepte Hitler 5000 av hans motstandere.